Dette er Torri. Han skal bli programvareutvikler. Han er dyktig og motivert. Da han startet å studere hadde han ingen erfaring med programmering. Dette er Guro. Hun er også dyktig og motivert og skal bli utvikler. I motsetning til Torri har hun erfaring med programmering helt siden hun fikk låne storebrors datamaskin på barnerommet. Både Torri og Guro må trene på programmering for å bli virkelig dyktige utviklere, slik at de kan få en godt betalt jobb etter studiene. Ideelt sett skulle jeg sitte til siden av og hjulpet og fulgt opp Torri og Guro og alle disse hele tiden, slik at jeg kan være der hver gang de trenger hjelp. Dette er ikke mulig. Hvordan kan jeg gjøre mine studenter til profesjonelle, dyktige utviklere? Vår løsning er å gjøre undervisningen veldig nær arbeidslivet. I forskningsprosjektet T-Flip er vi de første i Norge som lar studentene jobbe i et såkalt testdrevet miljø. Et type miljø brukt og anerkjent av programvareutviklere i hele verden. Når vi som lærere lager en oppgave, skriver vi automatiske tester. Jeg kan for eksempel teste om studentene klarer å lage et program som teller fra 1 til 1000. Deretter skriver studentene sine oppgaver. Hos de fleste universiteter ville Torri nå levert inn oppgaven, ventet på at læreren skulle rette å få tilbakemelding mye senere. I dette testdrevne miljøet får han beskjed hvis han gjør noe feil med en gang, og han får konkret tilbakemelding på hva som er feil. Dermed kan Torri jobbe videre på egen hånd uten hjelp fra læreren. T-Flip finner svakheter studentene har, og hva de har behov for å trene på, slik at Torri kan jobbe med oppgaver fra en del av pensum, mens Guro kan jobbe med oppgaver på et annet emne. Studentene jobber hardt med studiene. De fortjener en fremgangsrik karriere som utviklere. Min forskning viser at testdrevet utvikling i undervisningen gjør Torri og Guro til utmerkede programutviklere.